Morgen, morgen alle sammen. Nå er det lenge siden jeg har kommet med en ny vlogg her. Nå er det jo snart Valentine's. Jeg synes jo selv at det er en veldig fin dag. Det er en veldig fin mulighet til å si hvor glad man er i de har rundt seg. Og for dem som lurer, så har faktisk jeg og Nils Jakob vi har vært sammen i 7 år. Det er ganske drøyt. Det har gått fort. Spør du meg. Og da tenkte jeg at da skal han få en fin jobbetur med meg og nyte naturopplevelsen. For det er jo helt fantastisk ute om dagen. Frokost. Viktigst av alt, kaffe. Woo! Kanskje ikke ser det helt i lyset her, men det er en rosa kopp for anledningen for Valentine's. Men jeg kan jo egentlig ikke så veldig mye om hjertet. Så jeg har faktisk vært så veldig heldig og fått med meg en av mine favorittleger, Varsim. Så nå må dere følge med. Det er veldig, veldig hyggelig at du kunne bli med. Det er utrolig kult for meg å være med. Vi lever jo av hjertet vårt, da. Så da lurer jeg på om du har noen tips på hvordan du skal ta vare på hjertet sitt. Hvor god tid har du? For det kan jeg prate lenge om. Men hvis vi skal ta hovedpoengene da. Det er visse ting som må være på plass. Du må være fysisk aktiv. Du trenger ikke være sånn som deg, Therese, at man driver med toppidrett. For folk flest så er ikke det nødvendig, men du bør ha en aktiv livsstil. Og så må selvfølgelig kostholdet være sunt. Så er det også veldig viktig å understreke at dette her med gode sosiale relasjoner, gode venner som du kan være sammen med, prate med, en snill kjæreste eller ektefelle. Dette her er også ting som viser seg å være veldig viktig for god hjertehelse. Jeg kan tenke meg at du, Therese, har jo de andre tingene helt i orden, ikke sant? Du trener masse, du spiser sikkert kjempesunt, det er folk som passer på det. Men det alle lurer på er jo, hvordan er det med dine sosiale relasjoner, eller spurt på en annen måte, hvordan er det med kjærlighetslivet ditt på valentinsdagen? Jo, det er veldig bra. Jeg har jo kjæreste, og vi har det veldig bra sammen, og jeg tror på en måte det er viktig som du sier, at det er utrolig viktig å ha det godt med seg selv, da. Og da har han jo på en måte bra inni seg også. Men der har jeg på en måte et spørsmål. Dem som har kjærlighetssorg, hva har det av betydning til hjertet? Folk sier jo på en måte at jeg har vondt i hjertet mitt, eller fordi at jeg har kjærlighetssorg. Det vi vet, det er jo at når du har en sterk følelse som kjærlighetssorg, for det er jo en sterk følelse, så er det masse hormoner inni kroppen. Det kan være adrenalin, det kan være andre hormoner som påvirker muskler, pusten din, pulsen din, blodtrykket. Så det er et tett bånd mellom følelser og det fysiske. Og så er det da mange som kjenner av det ubehaget inni brystet. Men akkurat hvorfor, det vet vi ikke helt sikkert faktisk. Og en annen ting da, som jeg kom på, det er jo dette her med dere som trener mye. Fordi jeg har alltid lurt på det med trening. Det er jo sånn at det gir masse gode hormoner og endorfiner og dopamin og sånt. Og dette er jo hormoner som også er forbundet med forelskelse og kjærlighet. Så jeg ser jo for meg da at folk som trener mye, de har kanskje også et bedre kjærlighetsliv. Eller jeg vet ikke, er det sånn at man finner mye kjæreste på treningsleir og sånt, eller hvordan er det? Ja, det er vel litt sånn, idrettsutøvere har vel kanskje en tendens til å finne hverandre, for å si det sånn. Men det er kanskje med på en måte at du har litt samme livsstil også, da. Men det er faktisk litt mer enn det også, fordi det er vist gjennom sånne forskningsstudier da, at folk blir faktisk mer forelsket når de trener. Man har sett at par som trener sammen, de holder i større grad sammen. I forhold hvor begge trener, så rapporterer de i større grad om at de er mer tilfreds med forholdet. Ja, jeg kjenner jo på en måte veldig att i det du sier, da. For det er jo på en måte mye sånn, hvis du har vært på trening med kjæresten din, eller gått en lang skitur og fått på en måte fantastiske naturopplevelser, og du har gått en 3-4 timers tur, kommer inn kjempenøyd med deg selv, så på en måte har du det der endorfinene i kroppen som blomstrer litt, og spesielt kanskje etter du hadde harde intervaller, da. Så jeg kjenner meg på en måte veldig att i den følelsen der, og mestringsevnen, og på en måte Ja, nei, det er helt tydelig at et eller annet er det som skjer. Så trening, det er jo så bra. Dere trener jo ekstremt mye. Jeg tror det er viktig å si til folk også at
Ikke sant? Spørsmålet hvor mye skal man trene for at man får bedre hjertehelse? Eller forbedre kondisen, for eksempel i ditt tilfelle. Men jeg tenker at det veldig avhengig av hva som utgangspunktet ditt, og hva du prøver å oppnå. For veldig mange her i Norge så det sånn at bare det å gå en rask tur på en halvtime, 3 kvarter hver dag, nok til å få bedre hjertehelse. Men for eksempel man sånn som deg da, Therese, ikke sant? Du jo allerede helt der oppe, og hvis du skal liksom forbedre deg enda mer over det, så vil jo det kreve ekstremt hard og intens og mye trening. Men det på en måte hvordan påvirker på en måte toppidretten da hjertet mitt? Altså for de aller fleste, selv toppidrettsutøvere, får ikke noe problem med hjertet. Ja, så det noen som kan få flimmer, og det noen som da kanskje får litt sånn arvforandringer i hjertet. Men selv for de aller fleste toppidrettsutøvere så det faktisk sånn at de tåler den treningen. Og så må man jo huske en ting til, at dere som toppidrettsutøvere, dere litt annerledes enn alle oss andre, fordi man litt sånn naturlig selektert da. Dere har sannsynligvis en litt annen fysiologi, altså genetisk sett, litt andre gener, som gjør at dere har kropper som tåler den treningen og de mengdene bedre enn andre. Dere på en måte litt sånn naturlig selektert fra naturen sin side og blitt drevet frem til å kunne holde på med sånn som dette. Men det var veldig koselig. Ja, det var kjempekoselig. Tusen takk for at jeg fikk være med på din kanal. Det var veldig, veldig hyggelig at du hadde mulighet og lyst til å være med, og jeg har jo lært veldig mye. Lykke til videre, og så plutselig så snakkes vi alt. Det gjør vi. Hallo! Har du ikke med fra jobb? Ja. Og vet du hva jeg har gjort i dag? Nei. Jeg hadde... Hæ? Du har vasket. Ja, jeg har vasket. Og så har jeg hatt... Jeg har pratet ganske mye med Varsim om hjertet. Ok. Vet du ikke? Jeg skal gi deg en liten gave da. Hva da? Du skal bli med meg på en hjerteøkt. En løpetur. Har du lyst? Så glad Martin Jakob for det. Ja, men hjertet jo viktig, og det jo alle hjerters dag. Ja, hjertet kjempeviktig. Ja, og derfor skal du få en Løpetur. løpetur av meg i gave. Det var veldig koselig, det gleder jeg meg til. Og så kan jeg friste med en litt bedre middag etterpå da. Ja, Leia. Er du klar? Du spurte ifra meg. Kom igjen, Nils. Vis hva du har lagt for. Trappeløping. Kom igjen da. Shit. Det var lett i steget da. Var ikke det her deilig? Se! Ser du? Det et hjerte. Fy fader! Snakk om romantisk løpetur da. Det lenge siden jeg har vært så romantisk. Yay! Nå har du fått trent hjertet ditt. Over Oslo, kan vi vel si. Da har vi vært ute på løpetur, og som sagt så har jeg lært utrolig mye om hjertet i dag. Det håper jeg du har gjort da. Og så må du huske på å klikke på bjella, og kommentere under hvis det noe du lurer på. Så får dere ha en fin dag videre.